Hallo og velkommen tilbake til Vlogmas. I dag så tenkte jeg skulle snakke om hvordan spill som har vært viktigst for meg i livet mitt. Det høres ut som et rart tema, men bare heng med. Det viktigste spillet i livet mitt er nemlig Minecraft. Og ikke bare for at jeg spiller det enda en god del og får enda glede ut av det. Jeg synes Minecraft er fantastisk. Det er så mange muligheter, og med mods og sånn der, så er det supert. Det vanlige vanilje Minecraft er litt lei nå, men det er likevel et bra grunnspill, liksom. Og man får utforska kreativiteten sin, og man får utforska verden, og man kan ordne sine egne karakterer og verdener og leve seg inn og gjør hva du vil, rett og slett. Og du har minigames og alt mulig rart. Og nevnte mods. Det er jo ganske fantastisk. Men grunnen til at spillet er det viktigste for meg, at jeg tror ærlig talt ikke jeg ville ha vært noe særlig til gamer hvis jeg ikke har begynt å spille Minecraft. Fordi at jeg spilte litt tidligere før jeg begynte å spille Minecraft. Jeg spilte Left 4 Dead av en eller annen grunn, vet ikke hvorfor. Og jeg har spilt Sims og litt sånn der type ting. Men jeg tror jeg kanskje eide 4 spill. Og så begynte jeg med Minecraft. Og så fant jeg ut at jeg skulle begynne med YouTube. På grunn av at jeg har sett på Minecraft på YouTube. Spesielt Yogscast, som spilte Minecraft på YouTube. Det inspirerte meg, for å si det sånn, og derfor begynte jeg. Og etter litt så ble jeg kontaktet til Adexio, jeg ble med i Sioko. Jeg ble kjent med masse andre gamere og fikk mange gode venner, som jeg enda er venner med. Og det ballet bare på seg, og nå har jeg i alle fall over 100 spill på Steam. Og jeg har testet ut mye mer spill, og jeg har vært kjent med så mange koselige folk. Og jeg har også vært kjent med meg selv, rett og slett. Fordi at jeg begynte med YouTube, og fordi at jeg ble med i for eksempel Sioko og Rage Quit. Jeg ble mer tøff og tørt å gjøre mer ut av meg selv. Jeg har bestandig vært en veldig engstelig og stille person, og genert som F, rett og slett. Men sakte, men sikkert, så kommer jeg litt og litt ut av skala. Og jeg er enda ganske genert, enda ganske stille, enda ganske usosial, kan man vel si. Men jeg var mye verre før. Og det, i bunn og grunn, så er det nok Minecraft som satt i gang hele denne prosessen. Jeg vil ikke si at Minecraft redda livet mitt, eller noe sånt der i den duren. Men Minecraft ga meg et sånn lite vennlig push, liksom, i rett retning, som gjorde at jeg kanskje tok valg, som gjorde at jeg ble mindre genert og litt mindre hard mot meg selv, fordi at jeg syntes ikke at jeg var verdt noen ting, og jeg skjønte ikke hvordan jeg kunne, liksom, eksistere i denne verden på et vis. Og var så verdiløs, rett og slett. Jeg hadde veldig mange stygge tanker om meg selv. Men Minecraft ga meg et sånn lite push til å, liksom, ok, skal jeg prøve å legge ut YouTube-videoer? Tør jeg det? Det er jo skummelt. Tenk om noen ser det. Men tenk om noen ser det? Det var liksom sånn her blanding mellom skrekk og fryd med tanke på at noen kunne se meg på internett. Jeg vil jo i alle fall si at det var veldig positivt. Begynne med gaming. Kanskje det tok litt tid borti fra andre hobbyer jeg har, men samtidig så har gaming gitt meg så mye, og jeg har så mange gode venner på grunn av at jeg gamer, at jeg vil ikke, liksom, gå tilbake i tid og la være å begynne mer med gaming og sånn der, og bare spille Sims og Left 4 Dead igjen, liksom. Nei, jeg liker å være en gamer. Synes det gir meg mer enn det tar, for å si det sånn. Og jeg trives med det. Ja. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si, men Minecraft har i alle fall vært veldig viktig i å pushe meg i rett retning, sånn at jeg blir mindre
mindre genert. Det var en litt rar video, var det ikke det? Uansett så får du ha takk for at du så på, og du kan jo kommentere under om det er et spill som har hjulpet deg masse, eller om gaming generelt kanskje har hjulpet deg masse, eller med noe. Det trenger ikke å være store ting, men små ting. Og husk å sjekke ut de andre Vlogmars-skaperne, tenkte jeg å si. Dem som også ordner Vlogmars-videoer i år. Og takk for at du så på. Ha det bra! Thank you.